Hvorfor kommer du på vintersnu på Ellingsløsen i Oslo 14-16 februar? Fordi det kommer ungdommer fra hele Norge, og det blir kjempegøy og kjempesosialt og veldig morsomt. Johanne, hvorfor kommer du på snu på Ellingsløsen i Oslo 14-16 februar? Jeg skal spille Ticket to Ride og mange andre morsomme spill. Håvard, hvorfor kommer du på snu på Ellingsløsen i Oslo 14-16 februar? Fordi da skal jeg være med på tidenes kuleste kampanjeoverlevering. Ingvild, hvorfor kommer du på snu på Ellingsløsen i Oslo 14-16 februar? Jo, fordi jeg møter man sykt mye bra folk, og så kan man lære skikkelig mye kul politikk. Knut, hvorfor kommer du på snu på Ellingsløsen i Oslo 14-16 februar? For å si det sånn. Jeg var 2 uker gammel, det vil si jeg hadde vært med i Changemaker i 2 uker før mitt første vintersnu. Jeg dro på snu, og har vært med siden. Snu er det beste som skjer i Changemaker, og det skjer bare 2 ganger i året. Og vintersnu er min favoritt. Kjør på, kom på vintersnu. Og ta med deg en venn, så får du begge 50 kroner billigere. Kom på vintersnu! Vi er 14-16 februar!